I den enkle og moderne bygningen ligger landets eneste såkalte supermarked. Det er en forretning etter selvbetjeningsprinsippet, men atskillig mer omfattende. I denne kjempebutikken kan man få alt det hjerte og mage forlanger av spise og drikke. Varene er ordnet i grupper, så nette og sirlige at den skal være temmelig hardhjertet for å unngå å kjøpe. Prinsippet gjør at den sparer tid i hvert fall. En behøver ikke å vente ved disken, bare plukke ned i transporttrall. Det er kjøledisker og frysedisker overalt, og særlig fiske- og kjøttavdelingen er imponerende. Barna kan plasseres i lekegrind innen rundkjøpene. Men alt det en kjøper skal jo betales også, det er en egen betalingsdisk. Og det finnes til og med en egen liten kafeteria i supermarkedet hvis en skulle få lyst på en droppa.